Robin Pedersen fra Stålkameraten idrettslag, også trønderhopp. Vi har fire hoppere fra trønderhopp her nå på rekke og rad. Ja, godt hopp. Ja, dette er topp ned mot 130 meter. Da ser det ut til at du får rett her allerede, Anders. Ja, det er deilig. Det er så nydelig når du ser de vipper opp på skiene sine på kulespissen og stikker ut av bakken. Det er en deilig følelse. Vi ser da. Ja, flink til å bruke beina, og her ser du det er ingen brems i lukningsfasen, og stikker rett av ut på kulespissen. Flink til å holde skiene under seg, bevare farten ned i svevet. Vi ser på nedslaget da. Ja, det er bra. Det var et flott skihopp. Ja, det er å få gode stilkarakterer for dette, Pedersen, som applauderer seg selv der. Er fornøyd, det skjønner vi.